Nordnytt 2 har nettopp slått St. Croix med 14-1 her i Solvallen. Hva din spontane kommentar så her etter kamp? Jeg deler alle fasen av spillet, og det lager vi lager det. Og det mye trent, så de klarer ikke å forsvare seg da. Ja. Sista periode vinner dere bare med 2-1, eller? Det så jeg jo, ja. Og det var vi ikke så fornøyd med. Nei. Så der finnes det et såkalt forbedringspotensial i forhold til hvilke fokus vi går ut med hvert enkelt bytt. Mm. Da var det litt for mange som slutter avgjørende selv, i stedet for at de spilte oss til det. Så skulle vi få den gullpassningen, sette det siste, altså det siste skuddet. Mm. Da blir det dekk, det blir egentlig ballmiss, lite tempo. Så hadde vi lange bytt, så var det jeg tok timeout for, at vi hadde bytt opp i 20-30. Ja. Og det ikke bra nok, så vi på 45, og så klarte vi det nå glunna. Vi fikk ikke den utdelingen vi ønsket å få. Så det veldig lære å holde nullen da, Henrik får nesten holde nullen. Ja, det var surt, så nå skyller den femmeren som var på en base to base. Ja. Det er internt uttrykk i laget. Ja, det er bra. Men du tar med deg 2 poeng og bruker på målforskjell. Ja, det gjør vi, og det skal jeg ta vare på. Så 2 poeng er 2 poeng, og vi gjør en helt ok målforskjellkamp, og sånn er det. Ja, da takker vi for det. Takk. Takk for det. Då står vi här med Henrik Wolden Farmen efter att Nord 92 har vunnit över St. Croix. Det var 13 sekunder igen från att hålla nullan med Henrik. Vad de följdes det så här efter kampen? Ja, det är kedligt ass. När det kommer det akkurat på slutet här. Nej, jag tror jag skulle hålla hela kampen. Ja. Begynte tankarna att komma lite att nu är det jag nästa nullan. Ja. Begynte att komma när det var 40 sekunder. Då tänkte jag detta klarar jag hålla nullan här. Ja. Vad syns du om kampen din ellers då? Jeg synes den var grei. Jeg klarte meg, holdt meg stabil bak, tok det som kom. Er det vanskelig en sånn her kamp når dere spiller nesten alle boller opp, og så kommer de plutselig når det er kontringer? Og... Ja, det blir vanskelig, for det plutselig kommer det noe, så da må du ha på høgge med en gang. Ja. Eller så kan du bare renne inn. Ja. Du har jo hatt en bra uke, du har bursdag da, du fikk stå den der kampen, og dessutom har du blitt tatt ut i en landslagssamling med U19. Hvordan føles det? Ja, det er veldig gøy da. Nå stått så mye og vært på trening og sånn, så da har du utdeling. Ja, men... Da er det deilig å endelig komme inn på samlingen. Ja. Hva har du for ambisjoner der nå, er det på den samlingen? Ja, på ambisjoner å komme med på laget da, på hjemme til VM til neste år. Ja. Om du får si noe om deg selv som keeper, hva skulle du si da? Det er vanskelig. Det er vanskelig, ja. Hva er det noe du vil bli bedre på? Ja, det er for å få fløtten over til hver side da. Ja. Det er litt treg til det. Ja. Så det er noe du jobber med? Ja. Ja. Holde hendene oppe hele tiden, så ikke dette ned. Og stå med hendene nede. Nei, ikke sant? Hvordan føles det? Du har ikke stått så mange kamper. Det er Mathias Sogne som står de fleste kampene. Hvordan var det å få en hel kamp? Ja, det er deilig det. Få kjent på kampbildet igjen. Ja. Og ikke bare sitte på siden og skille statistikk. Nei, satser vi på at det blir flere som har kamper. Takk for hjelpen, Henrik.